Ja, da er jeg i gang. Da har akkurat krysset jernbanelinja og begynner å gå innover grenselinja her. Bak meg så ser vi en stor fredsstatue, eller monumentet, som er satt opp i 1914 etter 100 år med fred mellom Norge og Sverige. Og framfor meg har vi altså da grensa. Nå skal jeg følge litt veg og etter hvert litt sti. Så får vi se langt hvordan det går i dag. Målet er å komme til Håvilsrud. 17 kilometer sto det. Så får vi se. Ja, da har jeg tatt første pausa. Planen er å gå 5 minutter og deretter ta 10 minutter pause. Jeg har gått nå cirka 3,5 kilometer, tenker jeg, på 15 minutterne. Veldig høy luftfuktighet, så svett er godt. Det renner godt, så jeg må drikke masse. Jeg fant en fin plass her, som en liten åpning i skogen. Det er litt vind, så det får kjøles litt ned. Men nå er ikke lenge før jeg skal pakke på igjen og begynne å gå igjen. Så får vi se. Foreløpig så følger jeg den vegen som jeg ser her. Lett å gå. Jeg bruker ikke mye krefter på det. Men som sagt, den høye luftfuktigheten gjør at det blir ganske klamt da. Men veldig fint ellers. Fin, sval bris og flott å være ute. Så må vi se. Så blir vi resten. Ja, da er vi med andre pausa mi. Sitter på en liten glenne inne i skogen. Rett ned her så er riksgrensa. Det skal jeg følge nå noen meter til røys nummer 68, tror jeg det skal være. Og så er det en liten svipptur inn i heimlandet, og så følger jeg ut for de siste beita inn mot Håvilsrud i Sverige. Det er 25 grader, fin bris, luftfuktigheten begynner å ta seg ned, så det er egentlig ganske flott å gå nå. Masse fuglesang, fugler som flyger opp framfor meg og alt mulig. Det er rett og slett flott å være ute i skogen i dag. Og det er en deilig dag, rett og slett. Så nå gleder jeg meg til fortsettelsen. Da nærmer meg en bil, ja, eller biler. Og for kanskje første gang nå, så føler jeg at jeg går inn i skogen. Tidligere har vi ført masse veg og traktorveg og kanskje hestesleper. Dette her er en ordentlig sti, tror jeg. Og været blir bare bedre og bedre. Det er herlig å være ute nå, rett og slett. Ja, da er dag 2 i gang. Startet med å gå etter veg. En par kilometer, tenker jeg, og så er det ute i bushen. Så beina kjennes litt ømme i dag. Jeg merker at det er egentlig så fort som det går. Men det som forventet, jeg må
trenger 3 dager på meg til å komme i litt form, og så dag 4 regner jeg med at da er jeg fit to fight. Ja, da har jeg hatt dagens første pause, bortsett fra en liten stopp på et toalett ved Hovedsrud. Men jeg er ikke helt sikker på det igjen nå. Jeg leter egentlig etter en bekk på kartet. Mulig at jeg sitter nede i bekkeleien nå. Det krysser en driftsveg her for en høgst, men så jeg skal også krysse en veg på turen over her, men jeg kan ikke tenke meg at det er en driftsveg der. Så jeg får gå videre og se. Så jeg har hatt noen minutters pause. Sjekket litt på beina, de var ganske ømme, i hvert fall den høyre foten. Så det må man regne med. Men nå er det klart for å få på seg sekken igjen og gå videre. Ja, her er bekken. Så jeg bommet med faktisk bare et par hundre meter. Så da får jeg skjerpe kartlesinga meg litt fremover. Men da vet jeg fordi at jeg har Horegen på kartet. Det er viktig. Da er det begynt å regne så vidt. Bare litt sånn yr foreløpig, men det kan komme mer. Så jeg tok på poncho. Så nå skal jeg gå med en poncho som dekker både sekk og meg, og forhåpentligvis blir det såpass lufting under at det ikke blir for klamt. Det er såpass høy lufttrykthet i dag at det er ganske vått i utgangspunktet, så det har kanskje ikke mye å si, men jeg håper i hvert fall at dette her vil hjelpe. En liten andefamilie rett ved stien. Her er stien. De hadde reir ved vesle putten der. Jeg tror det var 3 unger der. Da får jeg komme meg vekk herifra. Da er jeg oppe med Holmkjønn, tror jeg det heter. Jeg sitter på svensk side av grensa. Grensa ligger imellom meg og Kjønna. Som dere ser, så er jeg ganske våt. Da kommer jeg tror jeg 4 regnbyger i dag. Og høy luftfuktighet i dag også. Sånn, jeg blir gjennomvåt. Men det blir ikke kald i hvert fall. Jeg tror det er sånn 15 grader i lufta. Og når jeg har poncho på meg, så jeg bruker den når det regner da, så merker jeg ikke noe særlig til det. Altså jeg heller varmen i hvert fall. Det er det viktigste. Nå er jeg over halvvegas, så har vel gått en ca. 12 km i dag. 10 mil igjen. Har brukt rundt 4 timer, litt over 4,5 kanskje, på det. Det går ikke så fort i dag. Beina er ømme og såre. Så vi får se hvordan det går. I verste fall så avbryter jeg tidlig, eller hvis jeg ser at det blir for krevende. Jeg tipper at når jeg kommer til mitt Andefors, så har jeg gått ca. Sånn 15-16 kilometer, og da blir det en tilsvarende etappe i morgen. Så jeg får ta en vurdering på det, men det hadde vært deilig å ligge inne i dag og fått fyre opp en hytte, tørka klær og litt sånne ting. Fullt mulig å gjøre det ute selvfølgelig, fyre opp et bål og tørke, men det er i hvert fall ikke farlig å fyre opp i dag. Men det er langt mer behagelig å ta det inne. Så derfor er jeg veldig motivert egentlig for å komme med til Tjøstorp, som da er en mil igjen til. Men og heller slappe av godt i morgen og begynne litt sent på turen da. For da har jeg bare 12 kilometer å gå. Da dropper jeg i så fall den her Sjutorpsturen, tenker jeg. Jeg tviler på at beina mine er motivert for det.
Men jeg får se. Jeg må tenke litt på resten av turen, og jeg kan ikke presse meg for hardt heller. Så jeg tar vurdering på det. Uansett, det er en flott dag ute. Det er vått. Og litt sånn ubehagelig å gå, kanskje. Men jeg synes det er trivelig å gå i her. Jeg synes det er flott skogsterreng. Enkelt å gå. Ganske flatt. Bare noen små kurver. Og stiene er ganske gode. Så på den så må jeg si at det er egentlig en veldig fin dag så langt. Så får jeg bare håpe at beina holder. Det er det viktigste. Ja, da kom vi frem til Skallsjøskyddet. Og jeg bestemte meg for at jeg blir her i natt. Fra Holmkjønn og hit så begynner musklene å verke skikkelig, og jeg kjente at jeg har ikke noen grunnlag nok til å gå lenger i dag. Jeg har gått litt over 16 kilometer, men det gjenstår egentlig 6 i forhold til målet. Men her sover jeg tørt i natt, og det er det viktigste. Jeg fant en gapauk her som ser veldig bra ut, så jeg blir her. Nå skal jeg bruke tida til å slappe av og få møre muskler gode igjen, etter planen i hvert fall. På dag 3. Gått opp fra Skålsjøen nå. Følger en gammel driftsveg, tenker jeg. Her akkurat, eller midt i et område som det kan se ut som det har vært noe bebyggelse. Masse stein som ser ut til å ha lagt opp og sånt, men det er ikke merket, så jeg vet ikke om det er en gammel torp, eller om det er bare rett og slett naturen som tilfeldigvis har lagt opp en haug der. Liten stigning oppi fra Skålsjøen. Når kroppen enda ikke er varm, så kjenner jeg den godt. Foreløpig er det en veldig fin dag, men det er meldt regn og torevær i ettermiddag. Ja, det blir spennende å se. Dagens siste pause. Det er litt bris i dag. Man blir i hvert fall når man kommer ut i åpen plass. Sett meg på en høgst der. Gått ca. 2,3 kilometer nå. Nærmer seg Midtandefors. Ja, det er kanskje en 1,5 kilometer igjen, tenker jeg. Det hjelper det veldig godt å få ordnet på gnagsår. Så nå i dag så føler jeg at beinet er veldig mye bedre å gå på. Så jeg håper jeg skal klare at det holder ut hele dagen. Målet i dag er Lebiko, men det skal, etter den planen som stod der, så virker det som det var 18 kilometer fra Skålsjøen, men jeg har min tvil faktisk. Jeg lurer på om det kan være lenger. Men jeg får se. Foreløpig en fin dag i hvert fall. Det er det viktigste. Tørker litt også.
Ja, da har jeg sittet og tatt lunsj på Tjøstorp. Det var 9,5 kilometer hit fra Skårsjøen, og ikke 6 kilometer som oppgitt, så kanskje like greit at han ikke prøvde seg på det i går. Nå skal det i hvert fall etter opplysningene som jeg har hatt, så skal det da være 12 kilometer til Lebico, som er målet for i dag. Umiddelbart så høres det litt drukt ut for meg, men jeg skal prøve å gjøre en innsats for å komme dit i hvert fall. Det er fint vær, godt å gå. Ja, minimalt med smerter i dag, så i hele tatt jeg tror vi skal gå. Det kommer i så fall til å komme fram sent i kveld, 9-10 kanskje. Men det går fint. Og det kommer ørlite få dråper, ingenting regn enda, men det er jo litt skyete, sånn typisk sånn toreværskyer, men altså bygevær. Altså ikke regn overalt, så det kan hende at bygene går utenom meg. Jeg håper på det i hvert fall. Ja, da sitter jeg ved Lomsvatnet, på vei til Lomstorp. Litt usikker på hvordan det er, men på veien hit fra Tjøstorp så havnet jeg litt feil. Jeg merker ikke som jeg følte. Jeg gikk rett ned på den veien vi ser her. Og ikke, ja, i hvert fall så ikke jeg noen merking som gikk over åsen da, som det skulle gjort. Så cirka 50 meter lenger bakon her nå, så bak meg. Ikke bak, framfor, den veien. Så kommer den stien ned. Men den er ikke merket med Finnskogsleden, så det er mulig at man har lagt om der, jeg er ikke sikker. Jeg tok en stopp her nå, for det begynte å regne litt, og det kom noe torevær. Men regnet har mer eller mindre gått over. Det ble ikke noe særlig av det heller. Så det er mulig at jeg bare fortsetter. Det er vel en 1,5 kilometer igjen kanskje til Lomstorp på vei. Så det går ganske radig det da. Så venter jeg 4-5 minutter til å bare se an litt der. Passer med en pause nå uansett. Så da får vi se.